God fredag! God fredag. Hvor har du vært hen? Jeg har vært dessverre ikke her for å hjelpe til med det trøkket som her. Jeg har vært hos Christer Falk og laget en podcast. Vi har sittet og pratet om plater som skal slippes på LP-formatet I serien Norske albumklassikere på LP. Hvor lang tid tror du det tok? Par timer. Ja, det gjorde det. Vi gjør fort det. Hvis du følger med på norske LP-klassikere på LP og sånne ting, Christer Falk-relaterte produkter og Big Dipper Entertainment Incorporated produkter, så vet du hvor du finner den podcasten. Jeg kan ikke love at den veldig god, men jeg kan love at den til tider glimrende. Hva har du gjort? Hvordan har du vært her? Masse folk på døren. Folk bestiller og handler og kommer og plukker opp hele tiden. Og det kanskje relatert til ny nettside. Ja. Mye lettere. Ja. Kan betale med Vipps til og med nå. Oi, ja. Gå via Klarna og betale med Vipps, det går an. Ja, hvis du tør. Du kan også betale med kort, og så kan du hente ting I døra. Ja. Skal du jobbe I morgen? Ja da. Ja. Legg en ordre og kom og hent I plattviken Big Dipper. For eksempel hvis du vil ha Ola Kvarnbergs... Og den må jo alle ha. Ja, den må du ha, for alle har den forrige. Mm. Og nå også, like moderne og trøkte som sist. Det rock? Det jazz? Det veldig svært, jeg tror. Ja. Storslått. Ubetinget ja på begge deler. Mm. Dette en rocke- og jazzplate som rockfolk og jazzfolk skal få lov til å slåss om hvem det som eier I lang tid fremover. Mm. Slåsskampen begynner nå. Hvem slåss på laget med Olav Kvernberg? Det Blomstrøm, det Nikolai Hengsle og det Olaf Olsen blant annet. Solid gjeng. Mm. Ja. Du kan ha døra på gløtt I morgen. Gløtt? Spille den full buffet? Mm. Mm. Kommer til å funke. Og når den ferdig, så kan du få et rikt indre liv I selskap med våre venner fra The Switch. Veldig fin sak det der. Ja, veldig fin. Veldig, veldig kul instrumental på. Ja, enig. Høres veldig, veldig tøft ut. Det et fullt orkester som de greiene I starten? Det hadde jo overrasket meg. Nei, ja, det mye. Biorkestret. Ja, biorkestret har orkestrert, og det så pompøst og voldsomt I starten, at når Sagbråtens stemme endelig kommer inn, så det endelig, det på en måte første litt sånn forsiktige elementet på hele plata. Det følger med en poster her, og så tenker du, jeg håper det bildet av Peter Voldseth. Se på deg, det så fint. Så Peter Voldseth, han jobber jo på bar ofte, så hvis du har gått på bar ofte, så har du jo sammen. Da kan du henge den på veggen på ditt eget kjøkken, så det omtrent som å være på revolver. I nærheten av kjøleskapet helst, kanskje? Ja. Ja. Fint. Veldig bra plate, The Switch. Fortsett med mer Maka Javaka. Det vårt band. Ja. Tilhører oss. Det var jo kjempegøy. Ja, det var gøy. Hvor var du fra? Bergen. Selvfølgelig. Ja, vanligvis fra Bergen og vi ikke vet hvor det men dette vet vi faktisk at på Bergen. Kan du holde den? Kan jeg sjekke hva som på denne plakaten? Vi skal til elektronika-verden, egentlig, men kanskje ikke bare. Avslappet, litt hoppete på beste måte mulig. Ja. Det en indre reise. Åja. Ja. Det synes jeg også. Ikke uinspirert, tror jeg, av de tingene som en biosfører som drev meg en gang på 90-tallet, men verden har snurret mange ganger rundt siden da, og nå det også morsommere. Noen som lager sånne der... oppfinnsom og søkende elektronisk musikk med world-lyd fra hele verden og som ikke høres ut som Future Sound og London. Vi applauderer Trigger, dette var bra. Veldig gøy. Denne gjengen her, Damata, platta What's Damata, tok den? Ja, det var helt alldeles fantastisk. Veldig fin titel. Det jo, jeg trodde først det var en elektronika plate dette her også, men det jo ikke det. Den klart merket som norsk jazz. Mm. Det sant, det en trio, mm. Men med litt sånn underlig bruk av gitaren må det være. Og veldig lun, og veldig flott å høre på. Høres litt ut som en sånn regnværsdag, rett og slett. Åja. Det var den assosiasjonen jeg fikk med en gang vi satte det på. Ok. Ja. Nei, jeg synes det var smellvakkert og mjukt. Mm. Smellvakkert og mjukt, det Spider God bare bak scenen. Ja. Faktisk. Men når de på, så de sånn som dette. Dette At Rainbow's End, Spider Gods nye single. De på en måte, så de både Norges mest
altså mest kapable band og det mest harry oppi alt det som veldig kult. Det så gøy mix av estetikker at det funker helt nydelig. Og for å toppe A-siden så det en cover av Dio på nei, Rainbow. Man at the Silver Mountain, Man on the Silver Mountain, den vil du ha. Det finns ikke så mange av dem her. Det noen hundre. Og de forsvinner veldig fort. Ja, de blir borte. Det ikke nok. Hvem var det? Oh, men dette her var jo Mats Iversen, som var innom tidligere i dag. Ja. Med denne platen som han har sluppet i dag. Og da dette her en ganske sommerplate. Ja. Han fortalte meg hvordan han kom opp med den. Dette altså startet med at han skulle skrive en låt om katten sin. Sånn typ 2 minutters søt sang, og så eskalerte det og ballet det på seg, og så sitter vi igjen med dette her. Og det vi jo ganske glad for den var ganske fin. Så bra, jeg har ikke kommet dit enda, jeg ser frem til det. Ja. Det gøy at du har hilst på han, og sa sikkert Mats Iversen, for han en mumlete fyr i forhold til hvor fin stemme han heter jo Mathias Hilmar Iversen. Mm. Og så har jeg aldri skjønt hvorfor han ikke bruker Hilmar mer når du i country-sjangeren. Veldig, veldig gøy. Mye bedre country-navn. Jeg har forstått at dette en mer barnevennlig plate. Det ikke... Ja, det har litt leker på baksiden for eksempel, har litt den typen estetikk. Ja. Og så høres det litt sånn ut. Det jo ikke, det jo de Oslo... hva heter bandet hans? Bandet til Mathias, Hilmar. De andre tingene deres jo rene bluegrassplater. Det ikke direkte grisete det heller. Men her det altså mer barnevennlig. Mm. Ja. Fint! Hell Eyes Man ikke barnevennlig, selv om det instrumentalt. Nei, det var litt sånn gloomy dette her, det. Ja, det gloomy og funky på en gang. Mørkt. Sebastian? Ila Auto. Jeg tenkte Oslo Auto, Ila Auto. Dårlig på navn, Hilmar. Hell Eyes Man, funky og mørkt. Man trenger nesten ikke si så mye. Nei. Se nøye på dette her, og vit at Dinosaur Junior har du jo ventet på siden forrige platta. Du glad i dem? Elsker de. Ja, virkelig. Så bra. Siden... Jeg har hatt veldig mye. Jeg kan ikke skryte av å ha likt dem veldig lenge, men... Det kan jeg. Ja. Det kan jeg. Hvis jeg skal skryte om Dinosaur Junior, så sier jeg sånne ting som at ja, vi pleide å covere dem. Oi. Ikke sant? Og da ikke det så imponerende hvis du har tenkt at jeg sang, men det imponerende at jeg spilte gitar da. Jeg var gitarist i band som coveret av Dinosaur Junior, og jeg spilte gitar liksom. Og det fremdeles... Jay Maskis fremdeles en av de beste gitaristene i hele verden. Og jeg tror ikke det mange som uenige. Nei, helt uvirkelig, og for noen så det vanskelig å komme seg over den stemmen, som liksom gnålete. Men der ligger også det geniale her. At det utrolig liksom klagende og sårt og melodiøst. Gode melodier i bånd i vers og refreng. Og så kommer gitarsolen, og det sånn livsbane. Det som en fugl av vanvittig dimensjon, bare slippes løs, og hjertet sprenger, og det blir så fritt. Så utrolig katarsis. Ja, du må gjennom ild og vann, og så får du den der utrolig befriende følelsen. Her har de med seg han der Kurt Weill, som har vært med å produsere sammen med Jay Maskis. Og det hører du ganske godt, for han korer litt av og til. Så han litt sånn... kan minne litt om den typen koring som Julianne Hatfield gjør for Lemonheads og sånne ting. En sånn lys stemme. Først var jeg usikker på om jeg likte det. Men jeg liker det veldig godt. Jeg likte det. Jeg synes det var gøy å mixe. Ja. Det de har tilført noe nytt til det. En god idé. Veldig bra plate, Dinosaur Junior. Kan du spille den høyt med åpne dør i morgen? Selvfølgelig. Den på spillelisten. Helt nydelig. Kaleo fra... Nei, fra... Island. Takk. Kaleo fra Island. Ny plate med bluesrock, blir det sagt. Det er pop-blues-rock, absolutt, ja. Veldig, de gir meg alltid litt sånn Rag & Bone Man-assosiasjoner. Ja, jeg bifall. Blues-rock i Rag & Bone Man-land. De kommer til å bli dritsvære, Kaleo fra Island. Men blues-rock fra Skandinavia blir ikke mer blues-rock enn Heavy Feather. Dette sånn blues-pils-blues-rock. Mm. Dette så blusete som det kan bli. Ja, men det jo, sånn, det jo også, ja,
Men sånn som Bluespills da, som sånn creamaktige låter og sånn. Hun synger veldig bra her, Heavy Feather. Og prater om tøffe ting altså. Ja, prater om tøffe ting. Likte du Heavy Feather? Ja, det råbra. Og du refererer til Bluespills også. Kanskje det blir sagt opp nok. Vi legger den bak oss von Bård her. Ja. Vær så god. Da har vi det på god autoritet at den bra. Den forrige platta til Sam Gendel, skjønner du, den var veldig rolig og fredelig og fin. Og egentlig ganske inspirerende. Den var litt sånn coverlåter og ganske lett og medhårs. Den vel kanskje litt rolig den også, men den veldig konfronterende. Ja. Du blir møtt med ganske mye morsomme lyder. Jeg leste at han spiller på liksom morsomme instrumenter her også. Holder på med sånn 60 år gammel nylonstrengsgitarer og veldig mange gamle vintage synthesizere. Kjører veldig, har en morsom samling med trommemaskiner han her. Det er veldig morsomt når han coverer den Lil Nas X-låten Old Town Road, for han gjør jo det på en sånn skikkelig gammel tysk analog synth. Okay. Og det høres ut kjemperart ut, og det er veldig gøy. En lydkunstner som har fått med seg Blake Mills, en annen lydkunstner. Det er sånn jazzlandskap, men ja. Ikke helt. Men forrige år var det definitivt i et jazzlandskap. Dette er jo mer eksperimentell. Sam Gendel, det er altså mot Porsche. Sebastian ble uggen han, vi spilte en platte. Osa også valgt å gjøre noe annet enn han kjent for. Han kjent for å fronte El Caco, og har skrålet og brølt fra europeiske scener i en halv mannsalder. Og så fikk vi beskjed om at ja, nå skal han gå country. Og det er jo ikke sånn som er stuereint i det miljøet der, så tenkte jeg stuereint. Det er klart det stuereint. Så tenkte jeg, men jeg skeptisk? Ja, jeg veldig skeptisk. Så da tenkte jeg, kanskje de har... Nei, jeg trengte ikke å være det. Så de hadde jo et poeng likevel. Jeg var jo skeptisk. Men Øyvind Osa behersker dette veldig godt, og det er det med å skråle den der stemmen. Han er ikke rag and bone man. Han er mer naturlig. Det er ikke noe tilgjort over han. Og det veldig tydelig hvor han kommer fra sånn musikkmessig. Sånn han tar med seg litt arv videre, uten at det på en måte besudler sjangeren han vil til. Og så vet jo jeg hva folk hører på når de en rocketrio. Altså, jeg vet jo også hva Spider God hører på når de sitter i bussen. Og det ikke Gojira for å si det sånn. De hører jo på Hank Williams, liksom. Ja. Hank Williams var også en helt for G.G. Allin. Mm. Ja, oi. Hvis jeg gjør sånn og sier G.G. Allin, så får dere masse bilder på netthinden av grusomme ting som dere har lyst til å... Dere må vaske øynene med biotex for å få det vekk. Men så er det sånn at en gang så var G.G. Allin det barnet her. Og dette er jo sånn kjempegøy, liksom, tradisjonell punk rock som går litt fort og er veldig sånn, semi-optimistisk. Ja, det er... Det er nesten pop-punk. Ja, det er nesten det. Før G.G. Allin var... klismafil og livsfarlig, så var han fientlig og gøyal og rask og en fryktelig god vokalist, vil jeg si. Dette var kjempegøy. Ja. Jeg assosierer han utelukkende med døde på det, så det var jo dritgøy. Veldig, veldig bra, og sånn er det veldig ofte med de bandene, eller de som ble sånn komplette legender av en gang etterpå, og som du ofte ikke orker å høre på. Helt i starten så var det som et eller annet som var så grunnleggende talentfullt og imponerende at ting, at snøballen begynte å rulle. Ting måtte ta av. Ja, og her begynte jo snøballen virkelig å rulle. Det ble snø, og det ble enda verre ting. Låter som Bored to Death, Automatic, I Need Adventure, og ikke minst Don't Talk to Me er på plass på en plate her, som også har fått noen bonusspor, som gjør at jeg må kjøpe den på ny. Jeg kjøpte denne første gang jeg var i Sverige for mange, mange år siden, bare på grunn av coveret, for jeg skjønte at det en Brian Jones-button på G.G. Allin. Her det mye jeg må få med meg. Elsker den plata. Vi har kjøpt opp faktisk 10% av opplaget fra en kar i Massachusetts. Det var godt at vi gjorde det. Gus, thank you from the bottom of our hearts. Thank you for sending 48... Beautiful Records to Norway. Vi skal selge disse her til sånne som dere. Sjekk ut, hør og få med deg. Og den spilles garantert i butikken i morgen. Ja, takk. For en butikk! Motorhead Louder Than Noise. Ja. Til og med trommesoloen er bra.
Til og med trommesolo nummer. Ja, en liveplate fra 2012, tror jeg. Har du sett, så du Motörhead live noen gang? Nei. Nei, det ville ikke være teknisk mulig. Flaming Sideburn skal denne få mulighet til å se. De fra Finland, og de høres ikke ut som Rag & Bone Man. Var ikke så mange av de som hadde sideburns da? Nei, det sant. Yes, så rart at de ikke har sideburns når de heter Flaming Sideburns. Å ja, det jo de, ja. Det ikke noe, de har brent. Janet, Janet Simpson er kanskje fra Nashville, men høres ut som en del av den alternative Nashville-bevegelsen. Dette var bra. Ja, det var sånn semi-gotisk country som liksom tilgjengelig ja. Og litt koselig selv om du blir litt lei deg. Du blir trist av sånt, du? Jeg blir litt lei meg, da. Ok, da, det greit. Du kan prøve Parker Millsap i stedet. Den var ikke så veldig trist, skjønner du? Den var ganske sånn oppe i... Hva het han vi hadde i forrige uke? Singer-songwriteren, han som var... Han her? Nemlig Declan O'Rourke. Han vel ire mer. Han her tror jeg amerikaner, ass. Ja, produced av John Agnello. Så dette årets Kurt Vile, Son Volt og Waxahachie, det altså Parker Millsap. Fine, fine assosiasjoner der. Ja. Imelda May? Irsk. Irsk, ja. Mm. Ja. Et sted mellom Amy Winehouse og Monica Zetterlund. Mm. Oi, tenkte noen dere nå. Ja, faktisk. Jeg tror hun kommer til å gjøre det stort, ja. Det jo... Fin stemme på den. Ja, litt sånn storslagen, nesten litt har litt sånn Grand Prix-feeling på noen av singlene. Ja, hun kunne vunnet Eurovision, men i stedet så har hun gitt ut plate, sendt den til oss, og fått Eline og meg til å stå og prate om den. Det like godt. Det har vi gjort. Det er vi takknemlige for. Sia har gjort det samme. Hva vil dere si om den nye soundtracket mitt, smalt fra Sia? Det er en Sia-plate. Hun høres ut som seg selv. Hun har fått med seg Dua Lipa på noen greier. Så det er jo pop-plate til en musical-film. Ja, det er det, ja. Det er en musical hun har lagt, ja. En omdiskutert musical, faktisk. Det stemmer det. Ja, ja. Hun kan bare ringe Dua Lipa. Det kan ikke vi. Enda. Andre, de kan ringe Tony Levin. Hvis du spiller Pink Floyd, eller hvis du Peter Gabriel, kan du ringe Tony Levin, så kan Tony Levin ringe videre til Halle Dream Theater, eller hva det nå vi ser på her. John Petrucci, Mike Portnoy og Jordan Rudess. Her er det noen som teller opp, og deretter går det sannelig slag i slag. Det latterlig flinke folk på dette her. Ja, det. Det nesten utrolig at det går noe å lære seg å gjøre disse tingene her. Jeg tror ikke det går, egentlig. Ja. Nei, for det låter jo nesten spontant også. Mm. Jeg skjønner ikke at folk kan spille instrumenter på den måten. Det er helt sykt. Skjønner ikke ærlig. Du spiller jo du også. Jeg gjør jo det. Går det an å bare bli enig? Bare si at den her skal hete Chris and Kevin's Amazing Odyssey. Og så bare, man enig? Jeg kan prøve, og så kan jeg rapportere tilbake. De spiller Rhapsody in Blue da, det George Gershwin. Der har de vært enige på forhånd. De enige om hva de skal spille. De Liquid Tension Experiments. Men de ikke enige i hvordan plata skal se ut. Den kan nemlig også se sånn ut. Her er det enda mer. Det Blu-ray. Og det en bonushelpe som heter A Night at the Improv. Lykke til. Helt rå folk. Helt rå folk. Den her hadde du med forrige uke også. Ja, men det var ikke boks da. Det sant. Nå har den blitt mindre, og den har blitt tykkere. Men det fremdeles Cro-Mags. Med Age of Quarantine. Det et ordspill på Age of Quarrel, som den legendariske platten deres. Ja. Det sinne. Her mer progg. Driver de å kovre? Mm, de driver å coverer. Ok, velg en. Jeg vil høre progg-versjonen av Where the Streets Have No Name. Ja, det også litt på. Maybe I'm Amazed er progg fra før, da. I'm Free Spark, dette det hu da. Oi. Det en ganske kul idé. Where Do the Children Play? Hmm. Ok. Morris Portnoy og George Portnoy her også. Ellers det broren. Det sannsynlig sant. Skjønner ikke hvordan de har tid, ja. Oppi alt dette her så skal de ringe Sia, de skal ringe Dua Lipa, alt mulig. De skal gå i butikken og... Men Devin Townsend, han gjør ting selv på den platta her. Han pleier å gjøre sånne ting som får... Liquid Tension Experiment til å høres ut som Ila Auto. Det vil si helt
utrolig ekstreme ting, pleier han Devin Townsend å gjøre med satanistisk tilsnitt I helt ville greier. Nå gjør han ting på kassegitar I et ærverdig teater et sted på kloden. Så han med seg litt kosedyr på scenen? Ja! Det var kjempesøtt. Åh, det dovendyr. Ja. Åh, det var veldig fin da. Og det ugle. Flamingo? Men jeg lurer på om det en ananas. Hvis det står en ananas I vinduet til noen, vet du hva det betyr? Det betyr at de swingers. Så da faktisk, da Devin Townsend, han swinger. Og han har ananas på scenekanten. Ja, ja, han om det. Det medlem han du gjorde om? Nei, en helt annen type. Ikke spør. Ok. Rolf Wikstrøm en godt voksen fyr med gitar, som jeg kan ikke huske hvilket band han kommer fra. Eirik! Ja. Wikstrøm, Rolf. Nei, det han der med det hjertegreiene, det beklager svensk blues 80-tallet, ikke det? Ja, kanskje. Det Men han coverer I hvert fall Jon Holt, da. Den der fra den Sordin-plata. Et enskilt rum på Sabbatsberg. Den Holm. Jon Holm! Ja. Ja, ja, ja. Wikstrøm coverer Jon Holm på denne åpenhjertelige og ektefølte og litt sinte plata, ballader og brøl. Vel, velkommen tilbake, Sara Larsson. Hun har vært I media. Hun har vært I media, sluttet med dop, og begynte igjen. Og ganske tøff, men plata bra? Den omdiskutert, men det fremdeles fine poplåter, fin produksjon, og hun har med seg Young Thug som aldri har skadet noen. Pearl Charles-plata kom nettopp inn døra. Vi tar den med her, selv om vi ikke kan noen ting om den, fordi at vi gleder oss. Det ser kjempekul ut. Det ser veldig fint ut. Den forrige hennes var god. Det mange om beinet I den nye soul, retro-soul-høgen. Dette kan hende jeg pjørke bort I butikken I morgen. Ja, det skal du få lov til. Ingeborg på jobb sammen da? Ja. Få hente å gjøre all jobbing da, så kan du så spille plater. Mary Lattimore har jeg ikke hørt. Har du hørt Mary Lattimore? Åja, det har jeg faktisk. Det har du. Den skrev Pitchfork om for noen måneder siden. Ja. Altså, det var jo kjempekult. Veldig merkelig, litt sånn avslappet. Og hun har... Det kjempevanskelig å sette ord på hva dette her for noe, men det høres akkurat ut som cover og sent. Hva spiller hun? Hun spiller harpe. Ja, det... jo, det stemmer det. Hun okay. lager... Men hun synger og spiller harpe? Hun det veldig mye instrumentalt, ja. Men hun borte med litt vokal av og til. Veldig, veldig kul... Kul sammensetning av greier. Jeg kan ikke si noe annet enn at man må bare sette seg ned. Joanna Newsom spilte harpe? Ja, det... Kanskje I samme bydel, men ikke I samme nabolag. Ok. Mary Lattimore. Dette Carpet Brutt, som... Hva det de lager igjen? De lager sånn... okkult tekno, ikke sant? Mm. Bra. Dette fra New Orleans og heter Dumpstafunk. Dumpstafunk. Navnet skjemmer ingen. Men det på grunn av Dumpstafunk. Dumpstafunk fra New Orleans. Ja, det kan umulig være noe annet på plassgapet Funk Garage. Husker du denne? Det gjør jeg. Mm. Gjør det? Jeg gjør det. Det den neste beste platen til Strokes? Nei, det den tredje beste platen. Men den absolutt verdt det. Hvilken kommer I mellom der da? Den beste platen så Room on Fire. Den beste platen Room on Fire, ja? Oi, nå jobben min I fire. Det helt rått da. Nei, det helt rått. Fortell om Spiritualized. Åh, jeg elsker det. Dette første platen som kommer ut på et sånt nytt prosjekt. De skal gi ut de gamle, første fire platene deres på ny. Ja. For de mente at den ikke var godt nok innspilt første runden. Jeg lurer på om de skal touche bort I Spaceman 3-greiene også. Vent, de skal spille de inn på ny? Nei, det skal de ikke. Nei, de skal gi de ut på ny. Og du bare gi de bare har funnet frem noen veldig gøye mastere som de bruker for å lage ja. De her. Så da det kjempefin kvalitet på alt. Mm. Produktet fint, og musikken vet alle fra før av at det helt fantastisk. Ja, det flytende og flott. Ja, jeg kan også dvele når jeg hører på Spiritualized, ass. Det fikser jeg helt fint. Ellers dveler jeg ikke så mye. Guided by Voices, jeg håper for klodens skyld at de ikke skal gjennomgå alle platene sine en I måneden, for da blir vi aldri ferdig. Dette Propeller, som The Who-plata, den første The Who-plata til Guided Voices, det
voldsomt sterke rockelåter med fantastisk rockete lyd og allsangrefrenger som I en klubb med tre mennesker. Det sånn det som låter. Og dette noe alle Jeg elsker Guy Boyces, og det her en av, det definitivt en av Guy Boyces åtte beste plater. Oi, wow! Ja, vi snakker liksom topp 10% da. Hva var dette her igjen? Dette var veldig mørkt, og... Dette sånn dark, ambient, jazz, doom, metal greier. De I hvert fall ikke glad på noen måte. Nei. Liksom droning, instrumentaler, og så det jo... Ja. Sånn okkult tema, name-droppende tarotkort I bandnavnet, og så alt synger om vampyrer og spøkelser. Og, ja, ja, hvem gjør ikke det? Det jo det livet handler om, vampyrer og spøkelser. Kan ikke få nok av det. Dette Alan Vega, ja, fra Suicide. Jeg kjenner ikke den her, men det mener jeg en plate fra... Det var vel noe som ble... 97? Ja. Nei, det innspillingen fra 95 til 97. Kan ikke så, være gærent. Det var noe de trodde at de hadde mistet, var det ikke vel? Noe som de har funnet igjen sånn nylig, og så skal de gjøre ut på ny. Og vi sjekker den skuffen. Sjekk den skuffen da. Tenk å sjekke en skuff og finne en sånn plate. Hei, har du sjekket den skuffen? Der var den. Plata til Alan Vega. Dritbra. Jeg tar liksom bare for gitt at du liker Suicide. Jeg elsker Suicide. Så forutsigbar. Peter Green skal vi feire, det sier Mick Fleetwood. Hei, det Mick Fleetwood her. Mick Fleetwood har ikke ringt Dua Lipa, men har ringt... Veldig, veldig mange andre. Men det et spørsmål om tid. Ja, det sant. Han ringte... Neil Finn og Noel Gallagher. Ja, ja, ja. Han ringte Kirk Hammett, han ringte David Gilmour. Hei, det Mick Fleetwood her. Kom og vær med og spill, ellers så får du juling som du aldri før har fått det. Og da kom folk og stilte opp da, vet du, for å feire Peter Green. Og ikke på bank. Er det noe... Green Man Alicia? Ja, det det. Åh, oh, det Albatross. Hei, snakker vi. Hvordan ditt forhold til Deftones White Pony? Det jo kjempeplate. Det, jeg hørte den egentlig bare første gangen I fjor. Det gjorde ikke jeg. Og så synes jeg at det var kjempe, kjempegøy. For dette melodisk hardrock metal, liksom. Ja, det er akkurat det du tror, basert på en litt sånn simplistisk cover. Det har liksom litt den, ja, veldig, veldig godt arbeid. Ja. Gjennomført arbeid. Det bare Asbjørn Slettmark som har skrytt av Deftones til meg. Jeg stoler liksom ikke helt på han, men jeg stoler på deg. Så vi kan, jeg skal høre på White Pony helt til Gojira-plata kommer I neste uke. Mm. Og Dungen-plata. Den spiller jo alltid uansett. Ja, dette kanskje deres det beste Dungen har gjort. Og nå det splatter vinyl. Det lekkert. Voldsomt bra. Både den og den som heter 2. Never Trust a Hippie, smalt fra NoFX for en del år siden. Kan umulig være sant. Hippier jo... Dietaris enig. Dette små titommere, som gjenutgitt på plattskapet Fat Wreck Records. Woods har også lett I skuffene og fant en rekke ting. Nå kan du få kjøpt det på plate. Dette skrapet opp fra studiogulvet. Vårrengjøring, rett og slett. En liten vårrengjøring for Woods der. Tipper det bra, jeg. Mm. Har du noe jazz til meg I dag? Har den her? Ja. Yusuf Latif? Yusuf Latif. Dette noen år etter Eastern Sounds. Mm. Ja. Gøy. Han blåser I det på så. Ronnie Scott's. Men hva det for label med denne lekkere... Gearbox. Gearbox. Kjent for veldig god lyd og plater som produseres I et lite kott som de har I London. Og så selger de platene så fort som de bare kan, og så havner noen her hvis vi heldige. Produseres I London, men det japanske utsliv på. Ja. Ja, ja. Man kan gjøre det også. Ser bra ut da. Dette Studying Brown, Clifford Brown og Max Roach. Som ukas Acoustic Sounds Series utgivelse. Det låter så bra at du kan kjøre gressklipper over håren på armene dine når de bare slår opp, for det så flott å høre på. Og så noe annet. Pentagram. Ja. Mer okkult enn Be Forewarned. Nei, det blir det ikke. Det verdens okkulteste okkulte låt. Jeg har sunget den selv. Oi. Ja, ikke spill gitar da. Men folk klappet ut, og de bare jublet og gjorde det. Ble ikke slått ned alien I prosessen? Nei, ikke den dagen. Men dette her et ordentlig flott band som var sånn Stooges-inspirert og
sabbat-inspirert hårdrock for lenge, lenge, lenge siden, fra før jeg ble født. Og glimrende det altså fremdeles. Ja. Pentagram. Og det her du skal begynne hvis du skal ha pentagramplater. Begynne med den her. Så var det reissue igjen? Ja! Therapy fortsatt litt usikre. Ja, de litt usikre. Det genialt med denne banden. Du leser veldig. Jo alltid to ganger på grunn av det spørsmålstegnet. Du var det første som gjorde det. Therapy, Irlands minst pene band, med plate nummer to. Gøy, bra, ja. Riktig. Tim Buckley, derimot, han ser veldig bra ut. Ja. Ja. Dette må være første plate hans, som har kommet ut. Ja, som han gjør som 19-åring. Ja. Yes. En pur ung Tim Buckley. Vel, noe annet som ser fryktelig bra ut, det nettsidene til Big Dipper, bigdipper.no. Der kan du handle plater, så kan du plukke det opp I døra her, eller du kan få dem tilsendt. Tusen takk for oppmerksomheten. Takk skal du ha. God helg. God helg.